Hei, og velkommen til denne sendingen fra Nasjonalmuseet for kunst, arkitektur og design. I dag er vi tilbake på Nasjonalmuseet arkitektur, og vi skal få en ny episode i serien Mot et nytt museum, som er en foredragsserie som gir et innblikk i arbeidet bak kulissene med det nye Nasjonalmuseet ved Aker Brygge. Kveldens foredrag er ved seniorkurator Birgitte Sauge, som skal fortelle mer om arkitektur og hvordan arkitektur vises i den nye samlingsutstillingen, med litt fokus på Sverre Fehn og hans arbeid. Hvis du har noen spørsmål underveis, så kan du gjerne stille dem i kommentarfeltet. Så skal jeg stille dem til Birgitte etter sendingen, eller så vil de bli besvart i etterkant. Da er det bare å sette over til Birgitte. Velkommen alle sammen. Det er hyggelig at så mange vil delta. Mitt navn er Birgitte Sauge, og jeg er seniorkurator i arkitekturgruppen i avdeling samling og utstilling. Og i arbeidet med samlingspresentasjon deltar jeg som kurator, og i tillegg er jeg redaktør for alle tekster på vegg i utstillingsrommene. I dette foredraget vil jeg først og fremst gi et innblikk i rommet viet til arkitekt Sverre Fehn og hans tidlige arbeider, nærmere bestemt de to utstillingspaviljongene i Brussel og Venezia. Men jeg ønsker også å åpne for en titt inn i rommet som er viet 1930-tallets arkitektur. Og avslutningsvis gir jeg et glimt inn i noen av de andre situasjonene der materialer fra arkitektursamlingen eller arkitekturtemaer inngår. Nasjonalmuseets bygning er tegnet av arkitektene Kleihus og Schuwerk, et tysk arkitektfirma med base i Berlin og Milano, etter seier i den internasjonale arkitektkonkurransen i 2010. Og her ser dere en presentasjon laget i etterkant av konkurransen. Klaus Schuwerk, den utførende arkitekten, sa følgende om motivasjonen for å delta i konkurransen og om utkastet han sendte inn. Og jeg siterer, «Et museum er jo et slags tempel. Jeg har alltid hatt lyst til å tegne mitt Parthenon. Jeg hadde en idé om en base, som er det tempelene står på, og som i det nye Nasjonalmuseet utgjøres av steinfasaden. Inni denne skulle det være et klassisk museum, et perfekt bygg med en rekkefølge av rom med gode proporsjoner.» Sitat slutt. Volumet, som i konkurransen ble kalt Alabasthallen, og som vi i dag kaller Lyshallen, kan i tråd med denne metaforen være tempelet eller Parthenon, trygt hvilende på basen og rommene for presentasjonen av samlingen. Utstillingsarkitektene Giardini og Magni Architetti med base i Firenze og spesialisert på utstillinger og museumsdesign vant oppdraget med å formgi samlingspresentasjonen i 2016. De knyttet til seg flere underleverandører fra Italia og Frankrike, spesialister på utstillingsmontre og teknikk, grafisk design, lys og multimedia som film, interaktive produksjoner og lyd- og bildeinstallasjoner. Og vi i staben i Nasjonalmuseet har samarbeidet tett med dem alle, med et felles mål om å skape en unik opplevelse for publikum. Presentasjonen av Nasjonalmuseets samling er fordelt på to etasjer, over 80 rom av ulik størrelse og takhøyde, på til sammen 10 000 kvadratmeter. Det er et stort areal, men samlingen er også stor og kompleks, slik den består av kunst, kunsthåndverk, design og arkitektur. En viktig forutsetning for presentasjonen er at publikum skal være i sentrum. Vi ønsker å berøre de besøkende, og vise kunstens, designens og arkitekturens historiske betydning i samfunnet og i enkeltmenneskers liv. Det betyr for eksempel at vi etterstreber å vise både et verks kunsthistoriske betydning og hvilken historie som knytter seg til verket. Kronologi fungerer som et bakteppe for utstillingens mange temaer. Samtidig opptrer tidsmøter og sammenstillinger av verk fra de ulike delene av samlingen, for å vise strømninger på tvers av kunsthistorien. Schuwerks klassisistisk organiserte planløsning og det overordnede utstillingskonseptet, definert av museet,
la føringene for utstillingsarkitektenes arbeid. Her ser dere en plantegning av første etasje. Og for å hjelpe dere litt å orientere dere, så ligger Vestbanebygningen i den nedre delen utenfor tegningen. Og det tomme rommet her er gårdsplassen bak Vestbanebygningen med hovedinngangen her. Utstillingen i første etasje er rom for kunsthåndverk og design fra antikken og frem til i dag. Design før 1900 vises i rom 1-18, som er denne løypa her og ned hit. Design og kunsthåndverk fra 1900 til i dag vises i rommene 1931. Da fortsetter man her og går videre tilbake igjen til foajeen der hvor man kom fra. I denne tegningen så er rommene med verk fra arkitektursamlingen merket med rødt. I tillegg inngår arkitekturtemaer i andre rom, både i første og andre etasje, som ledd i de kontekstuelle fortellingene om de utstilte verkene. Her er planen for andre etasje. Her vises i hovedsak billedkunst fra renessansen og frem til i dag. På samme måte som i første etasje er det en kronologisk fortelling som er den bærende oppbyggingen. Man kommer opp her i midtpartiet i rommet, i huset, og kan da, for å følge kronologien i denne etasjen, kan man starte her i den eldste delen, som viser kunst fra 1500 til 1900. På den andre siden av det rommet som vi kaller salongen, så ligger rommene for kunst fra 1900-tallet. Og den samtidskunsten er lagt i bakkant i denne rekken her. Det er særlig to rom som jeg skal snakke om i dag, som jeg har lyst til å peke på. Det er rom 77, som er det vi kaller fenrommet. Og så er det rom 66, som inngår i fortellingen om funksjonalismen og det moderne livet. Rom 77 tilhører altså samtidskunstfortellingen, den siste delen av samlingspresentasjonen. Det andre rommet, rom 66, tilhører fortellingen om mellomkrigstiden. Og etter at jeg har gått inn i de to rommene, så ønsker jeg som sagt at vi også skal få tid til å se noen glimt inn i de andre rommene, for å se hvordan verkene der presenteres underveis. Men jeg tror ikke det vil bli tid til å gå detaljert inn i det, men jeg ønsker jo å vise dere så mye som mulig av dette. Her ser vi hvordan utstillingsarkitektene forestilte seg fenrommet. Det er et kvadratisk rom med stor takhøyde, opplyst av et rutet glasstak med kunstig overlys. To av veggene er dekket av to store fotografier. I tillegg er montre felt inn i veggene, og frittstående montre med skuffer står på gulvet. Det er de to utstillingspaviljongene i Venezia og Brussel, og verk relatert til de tilhørende utstillingene som danner hovedfortellingen i det rommet som vi har gitt navnet Sverre Fehn, rom for kunst. I tillegg vises filmer på skjermer i rommet. Sammen danner det inngangen til forståelsen av Fehns måte å arbeide på, med særlig vekt på museums- og utstillingsbygninger. Vi håper selvfølgelig også at dette skal gi lyst til å besøke Ulltveit Moe-paviljongen i Nasjonalmuseet Arkitektur her i Oslo, for der å oppleve den tredje utstillingspaviljongen signert Fehn. I utstillingen vil materialet fra arkivet til Sverre Fehns praksis vises. Arkivet er stort og mangslungent og ble kjøpt med støtte fra Sparebankstiftelsen DNB i 2008. Det inneholder tegninger, skissebøker med notater fra reiser, modeller og fotografier. Både Fehns egne og andre tatt av profesjonelle fotografer.
Men bevaringsmessig hensyn veier selvfølgelig tungt når man ønsker å vise verk på papir i en samlingspresentasjon. Så både originale tegninger og fotografier vil derfor vises i kortere perioder og skiftes ut med andre. Det er en del av dynamikken og livet i en samlingspresentasjon. I tillegg vil vi vise verk fra andre deler av samlingen, både malerier og designgjenstander relatert til utstillingene i de to paviljongene da de åpnet. Dette utgjør en form for tverrfaglighet som speiler en viktig del av tidens kulturliv som Fehn var en del av, og som også beriker opplevelsen for dagens museumsbesøkere. Men før vi ser nærmere på de to utstillingspaviljongene, vil jeg ta dere med på en reise til Marokko. Selv om man norsk, så har man på mange måter vært veldig, eller jeg har da vært veldig inspirert av arabisk arkitektur, særlig den vi kaller en primitiv arkitektur, den som manifesterer seg i det store landskapsbildet. Vi jo fattige i Norge på muralarkitektur, altså den som murt, kan man si, for å si det enkelt. Slik at man må ut for å finne dens kan man si, innerste vesen, kan man si. Det som også hører frem elskes i den nordafrikanske arkitektur, eller den arabiske arkitektur, er at de manifesterer enkle kubiske former i et stort naturrom. Som ung så var Fehn, som mange av sine yngre samtidige kolleger, både norske og utenlandske, interessert i tradisjonell nordafrikansk arkitektur. Det forlokkende landet der bygningen og kulturen oppnådde det samspillet som mange unge arkitekter søkte. De eldre, renommerte arkitektene hadde allerede vært der da Fehn foretok sin reise i 1952. Møtet med ørkenlandskapet og beboerne ble en viktig hendelse som satte arkitektoniske spor i hans bevissthet, skriver professor Per-Olav Fjell i katalogen til utstillingen Viet Fehn i forbindelse med åpningen av Arkitekturmuseet i 2008. Her ser vi et oppslag fra Byggekunst i 1952, der Fehn skrev selv om reisen i en tekst han kalte «Marokkansk primitiv arkitektur», illustrert med egne fotografier og reiseskisser. Filmen som vi akkurat så er basert på eldre filmklipp og tegninger fra skissebøkene og redigert av firmaet Mardi Witt. Både den og en av skissebøkene kan oppleves i rommet. Filmen representerer en type formidlingstiltak som opptrer mange steder i utstillingen. Det er laget over 40 filmer av ulike slag der vi blir kjent med enkeltkunstnere, designere og arkitekter. Gjennom intervjuer, fordyper oss i ulike kunstneriske teknikker eller får mer innblikk i konteksten. Fehn vant arkitektkonkurransen i 1956 om Norges paviljong til verdensutstillingen i Brussel. Utstillingen som fant sted i 1958 var en stor begivenhet med aner tilbake til den første verdensutstillingen i London, arrangert i 1851. Verdensutstillingene var i over 100 år viktige internasjonale møteplasser som speilet tro på industriell og samfunnsmessig fornyelse og innovasjon. Mange land markerte nasjonal egenart og særpreg, og mønstringene fikk stor betydning for spredning av kunnskap om kunst, håndverk, teknologi og industri.
Brussel-paviljongen ble demontert kort etter at utstillingen slutt. Modellen, utført for Fehns arkitektkontor i 1997, gir samme fotografier oss i dag en god forståelse av hvordan bygningen var. Fehn eksperimenterte med nye materialer som takbjelker i limtre med gjennomsiktig plastduk spent imellom, søyler i plexiglass og vegger i glass. Mur av prefabrikerte betongelementer omkranset rommet. De åpne utstillingsarealene fikk ulike lysforhold og forskjellige soner oppsto. Fehn beskrev det slik. Det er prøvet å tilfredsstille gjenstandenes forskjellige behov for lys. I det utstillingen finner sted delvis under fast tak, åpen himmel og gjennomskinnelig plastduk. Nå skal vi se noen vintagefotos av paviljongen som inngår i rommet, og den såkalte Brysselbollen designet av Grete Prytz-Kittelsen. Grete Prytz-Kittelsen var allerede en prisbelønnet gullsmed og designer da hun, etter Fehns ønske, laget bollen til Norges paviljong. Bollen ble vist for det internasjonale publikummet som eksempel på det beste innen norsk design. Og her er Brysselbollen fra vår samling. Det er bevart et rikt materiale fra Brysselpaviljongen. To av plansjene viser hvordan Fehn tenkte om utstillingens konsept og forholdet mellom de utstilte verkene og rommet. I teksten ved siden av denne tegningen så har jeg skrevet det som står med tekst på selve tegningen. Her formidler Fehn forslag til ulike soner og avdelinger og hvordan publikum kan bevege seg gjennom utstillingen. Vi ser at det er en skille mellom verk som skal vises på vegg, altså i felt A, som er veggmontasje, B, utstillingsområde for gjenstander, som er originaler, og C, utstillingsområde delvis i friluft, delvis under seilduk, D, utstillingens eget fjernsyn, som ambulerer i Norge og utdyper utstillingens samtlige temaer, sitat slutt. Og her ser vi i en collage, en sammensetning av et strengt opptegnet perspektiv med utklippte bilder fra antagelig fra et magasin, hvordan Fehn tenkte seg den blandingen mellom uterom og innerom i paviljongen. I byggekunst i 1958 beskrev Fehn sine intensjoner. Og jeg siterer igjen. Planløsningen er enkel, og målet har vært å lage en arkitektur som gir en nøytral ramme om selve utstillingen, og lar de utstillingsmessige funksjoner, som hyller, vegger for fotografier, sitteplasser og lignende, bli en del av bygningens konstruktive system. Og så skal vi bevege oss fra Brussel til Venezia og den andre paviljongen. I 58 ble der utlyst en lukket konkurranse om en kunstpaviljong nede i Venezia. Og Venezia er jo en by som har kun én stor park. Og det er en park hvor mange nasjoner har sine kunstmønstringer hvert annet år. Tomten var veldig vanskelig fordi at betingelsene for å bygge der var at man måtte ta vare på trærne. Det var det ene, og det andre som er en sånn generell betraktning er at man skal ha et jevnt lys i en sånn kunstpaviljong.
Hvis man har, la oss si, bakken her, eller grunnen her, og så vi lagde altså et sett med konstruksjoner, dragere som det kalles, på den måten der, og så gikk de den veien under, slik at det ble et kryss, krysskonstruksjon her. Derved kunne vi, for å få til et sånt tre som vokser opp mellom, gjennom taket, kunne vi da kutte dragere her og der, slik at man fikk et hull i dette nettverket. La oss si vi har et nettverk langt som det. Så kan vi da ta ut et hull her, for eksempel, slik at et tre kunne komme uavhengig av om taket falt ned eller ikke. Da hadde vi en sikkerhet for at vi kunne få opp de trekronene og de trærne som sto der. Det andre problemet, som er i grunnen veldig interessant, det er at man skulle ha skygge, man kan ikke ha den venetianske sol inn på området eller i rommet, slik at solen har i Venezia en viss gradantall, slik at de ble konstruert så høye at solstrålene ble brutt, slik at man fikk et jevnt lys her inne i utstillingsområdet. Mellom disse dragerne så lå det da en sånn gjennomsiktig plexiglass takrenne som tok vannet og sendte ned. Dette jevne lyset er jo på en måte morsomt. Jeg tenkte ikke så mye på det i det jeg tegnte, men det ble jo av de besøkende karakterisert som det nordiske lyset, det skyggeløse nordiske lyset, holdt jeg på å si, som denne paviljongen inneholder. Den tredje poenget egentlig i paviljongen var at jeg ville ikke at det skulle være noen barriere mellom parken, eller naturen, og kunsten. Slik at planen på paviljongen ble utrolig enkel. Det ble en vinkel nærmest mot en topografi som var en skrent her. Og så ble hele den fasaden bygget av glass skyvedører med en søyle her som bar dette store taket. Og på den måten så fikk man kontakt med parken, og man kunne liksom, de som promenerte kunne gå gjennom paviljongen på denne måten. Og så ble det en trapp som var bygget her, slik at man kunne komme opp på dette nivået og videre inn i de andre paviljongene. Men denne sirkulasjonen ble da veldig enkel, og man hadde da utstilling med lettvegger inne i dette området her. Når man bygger en kunstpaviljong i en park, så må man i grunn profitere på at den har en slik tomt, og ikke at det er et museum inne i en urban situasjon hvor man liksom ikke kan eksponere kunsten ut. Så det var den tredje liksom ideen, og det som skiller i grunn den nordiske paviljongen fra de andre paviljongene på området. Her ser dere fenrommet i et foto tatt for noen dager siden. I tillegg til det store fotoet på veggen, som gjør at vi føler oss nesten som en del av rommet, en del av paviljongen, vises eksempler på malerier av Knut Rumor, og som relaterer seg til åpningsutstillingen. De tre maleriene har titel Komposisjon 2 til venstre, Fjelllandskap og Komposisjon
til høyre. Den nordiske paviljongen står fremdeles og brukes hvert år til utstillinger som ledd i vekselvis kunstbiennalen og arkitekturbiennalen, sistnevnte et samarbeid mellom Norge, Sverige og Finland. Mange av dere har sikkert besøkt paviljongen, og hvis ikke, vil jeg anbefale et besøk nå i høst for å oppleve utstillingen «Det vi deler, en modell for bofellesskap», som er et samarbeid mellom Nasjonalmuseet og det norske arkitektkontoret Helen og Hard. Nå vil jeg vise noen tegninger og fotografier som dere også kan se i fenrommet. I fenrommet har vi også med to møbler designet av Sverre Fehn. Her er den såkalte Venezia-stolen, som får en til å tenke på den såkalte Barcelona-stolen, designet av den tyske arkitekten Mies van der Rohe og møbeldesigneren Lili Reich til Tysklands paviljong på verdensutstillingen i Barcelona i 1929. Det andre møblet vist i rommet er en krakk. Den ble designet til Villa Norrköping, som inngikk i en boligutstilling som fant sted tidlig i 1960-årene. Krakken var plassert ut i flere rom, enkeltvis med eller uten pute, og flere satt sammen til salongbord. En krakk er innlemmet i Nasjonalmuseets samling. Men her i fenrommet kan både barn og voksne bli kjent med krakkens prinsipper, både ved å sitte på noen nyproduserte eksemplarer og sette sammen et byggesett i halv størrelse av originalen. Nå skal vi gå over til de andre fire rommene i andre etasje som inneholder verk fra arkitektursamlingen. Tre av dem inngår i fortellingen om kunst fra årene 1900 til 1960. Arkitektursamlingen er særlig rik på materiale fra denne delen av 1900-tallet, og samtidig var det tette bånd mellom kunstnere og arkitekter. Dette har vi ønsket å formidle. Det fjerde rommet er et samtidsarkitekturverk som relaterer seg til kunst i første del av 1800-tallet. Og det er dette rommet her nede i hjørnet ut mot Aker Brygge. Arkitektur inngår som del av konteksten i andre rom, men det er i disse fire rommene vi kunne velge materiale fra arkitektursamlingen som egnet seg for en samlingspresentasjon. Og her har vi rom 66, og kjernen i dette rommet består av modeller og utstillingsplansjer, som er reproduksjoner av en rekke bygninger i Oslo fra den såkalte permanente samlingen, anlagt av tidligere byplansjef i Oslo, Harald Hals, i 1925. Samlingen var tenkt som starten på et arkitekturmuseum og ble vist på en rekke utstillinger i Europa på 1920- og 1930-tallet og på New Yorks World Fair i 1939. Samlingen inngikk i en form for propagandering av nye idealer om hvordan det moderne livet best skulle leves. Og rommet har vi også da gitt titlen «Slik vil vi leve». Tema på den delen av rommet som vi ser her, det er fritids- og friluftsliv. Her er det modell av Ekeberg-restauranten og Ingers Rambado-restaurant. Og det er supplert med Per Krogs portrett av Lars Bakker fra 1930 og maleriet Arkitekturen malt av Wilhelm Lundstrøm fra 1932. Ingers Rambado-restaurant er det største av alle anleggene som ble anlagt i 1930-årene. Arkitekter var Eivind Mostue og Ole Linn Skistad. Det skrives at hele 60 000 mennesker besøkte stedet første sesong, og året etter ble det utvidet med en ny stor restaurantbygning med sitteplasser både innendørs og utendørs. Modellen viser hele anlegget, med den lange strandlinjen og stupetårn, omkledningsrom og restauranten og det karakteristiske sirkelet. Formede dansegulvet som troner bakerst og høyest.
Her ser vi en detalj av restaurantbygningen med det sirkulære dansegulvet. Og her det en eksteriørtegning som en skisse på hvordan de tenkte seg restaurantbygningen og dansegulvet. Den andre delen av rommet har tema bolig. Og her sammenstilles modeller, tegninger og fotografier, utstillingsplansjer og malerier for å vise hvordan arkitekter og byplanleggere ønsket å bedre standarden på folks boliger og dermed folks liv. Nye byggemetoder og materialer ga grunnlag for åpne planløsninger preget av lys, luft og fleksibilitet, som var tidens slagord. Også møblene og innredningen endres. Og konkrete anbefalinger om hvordan møblere rasjonelt, vakkert og praktisk ble formidlet av både arkitekter og designere. Her viser vi da modeller av ulike boligområder som inngikk i modellsamlingen. Og her ser vi Observatoriet terrasse i Oslo. Og der var arkitektene Blakstad og Munthe Kaas. Det som er litt interessant her er at for et par av disse modellene så var det en kvinnelig modellbygger, Minna Heiberg, som utførte modellene som bygget på oppdrag for arkitektene. Det er ikke så ofte vi møter kvinner i den bransjen på den tiden. Og her en detalj. Så er det rekkehusområdet på Heia i Oslo, hvor arkitekten var Nicolai Behr. Og som dere ser i bakgrunnen over modellen, så er det tegninger av hvordan han tenkte seg det. Og så har vi boligområdet Doblaugløkka, som ligger ved Bislett i Oslo. Og til slutt så har vi også tatt med to eneboliger. Her den ene, som ligger i Lille Frøens vei, ved Blindern i Oslo. Og det var del av reguleringen av dette området som ble utført av arkitektene Sverre Aasland og Arne Korsmo. Arne Korsmo med ektefelle, han flyttet selv inn i andre etasje i dette huset, og han utformet leiligheten til det som professor emeritus Jon Brenne har karakterisert som et tivoli av farger og materialer. Og interiøret i denne leiligheten, det leder til det siste temaet i rommet, som er farger i den norske funksjonalismen. Men det kan best utforskes på stedet, så her vil jeg ikke gå inn og vise dere hva vi presenterer i rommet, men gå videre til neste rom. I naborommet, som har fått navnet Moderne tider, har tidsspennet 1915-1935. Og her kan man også oppleve funksjonalismens arkitektur, men her sammen med malerier fra perioden i en større grad. Her kan utvalgte arbeidere Ove Bang og Lars Bakker studere sammen med malerier av Thorvald Hellesen, Ragnhild Kaiser, Charlotte Wankel og Ragnhild Kårbø. Denne hvite villaen med flatt tak, oppført for familien Ditlev Simonsen på et høydedrag vest i Oslo, er et av den norske funksjonalismens mest imponerende bolighus. Arkitekten var Ove Bang med Gunnar Fogner som assistent. I arkivet finnes en mengde tegninger og fotografier som forteller om hvordan de arbeidet. Streken i akkurat denne tegningen kan minne om Le Corbusiers tegnestil. I dette rommet så viser vi også noe materiale etter Horngården. Herreklærfirmaet H. Horn holdt til på Egertorget midt på Karl Johan i Oslo. Horn ønsket seg en ny forretningsgård, og han kontaktet Bakker som tegnet to varianter. En i 8 etasjer og en i 13 etasjer. Horngården ble da den ble bygget kalt skyskraper og var byens høyeste bygning, selv om den ble oppført i 8 etasjer, som i dag ikke vekker særlig oppsikt.
Så går vi videre til rom 75, som heter Etter katastrofen, og det omhandler perioden 1950-1970. Her vises abstrakt kunst. I en monter vises materiale fra Erling Viksjøs arkiv fra arbeidet med regjeringsbygningen, også kalt Høyblokka, som vi ser her. Temaet i denne monteren er samspillet mellom arkitektur og bildkunst. Her ser vi fra utsmykningen utført av bildkunstnere i samarbeid med Viksjø. Og så er det et lite glimt inn i rom 44, som har titlen På oppdagelsesferd 1819-1870. Og det vi har valgt å vise her i dette rommet, det er Carl-Viggo Hølmebarks arkitektkontors forslag til en såkalt trappebro over Vøringsfossen. Han fikk i oppdrag å tegne et nytt turistveianlegg for Vegvesenet. Og midt i dette landskapet som de norske kunstnerne med Johannes Flinto i spissen utforsket i første del av 1800-tallet. Så dette er et eksempel på en sammenstilling på tvers av kunsthistorien, som vi også har fått plass til. Det jeg vil vise nå til slutt, det er noen av rommene i første etasje som inneholder arkitekturverk fra samlingen, eller som har temaer som relaterer seg til norsk arkitekturhistorie. Her er det en rendring, eller en presentasjon, av rom nummer 3, som har titlen I troens tjeneste. Og det er kanskje ikke så lett å se, men til venstre i dette bildet, så ser vi noen skulpturer øverst på veggen. Unnskyld, nå må jeg trykke tilbake. Og det er gipsavstøpninger av skulpturer fra Nidarosdomen i Trondheim, som er utført av Trondheims domkirkes restaureringsarbeider. Og helt i bakkant i dette rommet, til høyre for døråpningen, så ser vi to planker med utskjæringer fra portalen til Vegusdal stavkirke i Agder. Og de to plankene er noe av det eneste som er bevart etter denne kirken. Og de er utlånt fra Kulturhistorisk museum ved Universitetet i Oslo. Et annet rom som inneholder arkitekturrelaterte tema, det er dette rommet som vi har kalt Villa på landet. Her er denne presentasjonstegningen forestiller festsalen i Villa Solilykken, gjenskapt ved rekonstruerte gipsavstøpninger og tapeter, i tillegg til at det er portrettmalerier. Villaen ble tegnet av Christian Heinrich Grosch, den dominerende arkitekten i Norge, og stod ferdig i 1832. Huset lå ved nåværende Solli plass i Oslo og ble revet i 1940, men deler av interiøret ble reddet og utstilt på Kunstindustrimuseet en tid. Og denne presentasjonstegningen av utstillingsarkitektene, den viser det store spisestuebøblemanget tegnet av Henrik Bull for Stockholmsutstillingen i 1877. Og i en film i rommet så kan publikum bli bedre kjent med Henrik Bull som arkitekt og som designer gjennom hans tegninger og fotografier av bygninger, interiører og møbler. Så beveger vi oss videre i den kronologiske fortellingen. Og nå kommer vi over til rommet som vi har kalt Idealer, krise og vekst, som handler om perioden 1920-1950. Og her er også verk fra arkitektursamlingen og arkitekt
kontekstmateriale med arkitekturmotiver integrert i fortellingen om designhistorien. Her ser vi Håndverks- og kunstindustriforeningens utstilling på Frognerstranda i Oslo. Og det var den trolig den største begivenheten i mellomkrigstidens Oslo, med omkring 1 million besøkende. Dette er en plansje fra et konkurranseutkast utført av arkitektene Knut Knudsen og Arne Korsmo. Og utstillingen markerte at funksjonalismen var blitt allemannseie i Norge. I samme rom så er det også inkludert en tegning fra det som skal forestille Bodø. I 1940 så opprettet den tyske administrasjonsrådet Brente steders regulering, BSR forkortet. Målet var å lage reguleringsplaner for norske byer og tettsteder ødelagt under krigshandlingene. Kontoret ble ledet av professor i byplanlegging ved Norges tekniske høyskole, Sverre Pedersen. Dette perspektivet inngår i planen for Bodø og er signert Jakob Hansen. Så har vi to fysiske objekter. Nå hopper jeg litt i kronologien her, men for nå er vi tilbake til 1930-tallet og den røde telefonkiosken. Det var arkitekt Georg Fredrik Fasting som vant en arkitektkonkurranse i 1932 med utkastet Riks. Og det er jo en tilsynelatende unnselig bygning, men den fikk stor betydning i det moderne Norge. Og i utstillingen så har vi et eksemplar hvor publikum vil inviteres inn for å oppleve en virkelig kiosk. Og det siste objektet og rommet som jeg vil trekke fram, det er fra rom 21 som er kalt «Å designe identiteter», som strekker seg fra 1950 frem til i dag. Og her inngår denne søylen fra universitetsforlagets kontorer tegnet av Jan og Jon, eller Jan Digru og Jon Lundberg, som de heter. Så avslutningsvis så vil jeg gå tilbake til Fen, og der vi startet og der vi er i dag. Nemlig til Sverre Fens tredje utstillingspaviljong for skiftende utstillinger som kan oppleves i 1-1 her i Oslo. Paviljongen er en del av Fens rehabilitering av Norges Banks avdeling i Oslo på Bankplassen 3, en bygning som stod ferdig i 1830 etter Christian Heinrich Grosch sine tegninger. I 1913 ble huset omgjort til Riksarkiv med en ekstra magasinfløy tegnet av Henry Bucher. Fens utstillingspaviljong fremstår nesten som et frittstående tilbygg til Grosch-bygningen, plassert i den sørvestre delen av tomten, men med en inngang fra vestibylen i den gamle bygningen. Fen fikk oppdraget i 2001 av det daværende Arkitekturmuseet og åpnet i 2008 som del av Nasjonalmuseet for kunst, arkitektur og design. Nå i disse dager så vises utstillingen Joar Nango Girje Gumpi, samisk arkitekturbibliotek i Fen-paviljongen. Og jeg vil på det sterkeste anbefale et besøk. Og med dette vil jeg takke for meg og ønske dere velkommen tilbake til Nasjonalmuseet og samlingspresentasjonen når den starter i midten av juni neste år. Takk. Da er vi klare for noen spørsmål som har kommet inn. Hva er planene for arkitektur i skiftende utstillinger i det nye museet? Ja, vi har jo ikke offentliggjort programmet for de skiftende utstillingene i de neste årene, men vi har mange planer, mange spennende prosjekter som vi arbeider med, og vi kan love at det blir arkitektur også i de skiftende utstillingene i Lyshallen i årene som kommer. Så jeg må bare oppfordre til å følge med når utstillingsprogrammet skal offentliggjøres.
Da har vi et spørsmål om hvor lang varighet har en samlingsutstilling? Blir det noen utskiftninger? Ja, det er et godt spørsmål. Det er jo veldig mye ressurser som legges ned i en samlingsutstilling, og den kan ha både kort varighet og lang varighet. Vi har jo, det vil komme endringer ganske raskt som kan skyldes utlån eller også det jeg var inne på i foredraget, dette med at kunstverk eller arkitekturverk på papir ikke tåler å være eksponert for lys i flere måneder i strekk, så derfor så må vi bytte ut. Men vi vil også rekuratere noen rom og gjøre endringer. Så jeg vil tro, det er min personlige synsing i dette tilfellet, men jeg vil tro at vi kommer til å endre deler av utstillingen med jevne mellomrom, og også at arkitektur kan komme inn i flere rom, er en ambisjon som vi har. Men å endre den store fortellingen, det vet jeg ikke når vi kan gjøre. Det er ikke satt noe tidspunkt for å si det sånn. Fint. Da har vi siste spørsmålet. Hvordan har det vært å jobbe med å lage et tverrfaglig visningsrom med kuratorene fra kunst og design? Ja, det var også et morsomt spørsmål, for det er jo noe av det som er gleden ved å jobbe i Nasjonalmuseet, at vi har et større fagfellesskap, og at vi har, kan jobbe sammen på tvers av våre egne spesialiserte disipliner. Så jeg må si at det har vært en stor glede. Så det, vi ser alle frem til å jobbe mer på den måten, og at det også kan komme inn i de skiftende utstillingene for alvor. Tusen takk. Tusen takk til Birgitte. Du har virkelig gitt oss et dypt innblikk i arkitektur i den nye samlingsutstillingen. Neste episode i serien Mot et nytt museum er 25. november, og er foredraget om Kabakov ved kurator Ingvild Krogvik. Det er 17:30, 25. november, og det blir ikke strømmet, men det er mulig å komme og se foredraget på Nasjonalmuseet Arkitektur, og billettene til foredraget er gratis, og de finner du på shop.nasjonalmuseet.no. Der finner du også billetter til Velkommen inn om visningene våre, som gir en liten mulighet til å faktisk se deler av museet før du åpner. Den omvisningen kommer til å fortsette fram til 18. desember, og billettene slippes en måned i forveien, så dag for dag en måned i forveien, og blir fort utsolgt. De er veldig populære. Så jeg anbefaler, hvis du har lyst på en liten snikkikk på noen av rommene, og få høre mer om museet og arbeidet som er lagt i det museet, og veldig mye om materialbruk, blant annet, så er det mulighet for å få billetter til det også. De er også gratis. Da vil jeg bare ønske dere en god kveld videre, og takk for at dere så på.